Både radio och Kim Rogers. Både radio och Kim Rogers. Kanal 16. Ja, Kim Rogers, borde svara. Ja, god dagen du. Vi är... Vi kom lite i knipa här. Vi fick motorröje, vi tog en sack i vangan där och... Jag är lika vid onsdag här ut med Lofotdagen. 67, 50, 85 och 12, 55, 48. Väldigt med vind som blöst på landet. Vi har inte långt under landet. Vi prövar att sätta igen här. Vi får se hur det går. Är det verkligen många ombord här? Vi är fem man. Ja, du får bara pröva att få ut det du har där. Och så ska vi pröva att skaffa hjälp. Har du några båtar i närheten av det? Nej, vi har inte sett den ena sen. Må bara pröva sin räddningsköta som de grejer nå oss. För vi bär i fjärran. Vi har räddningsutstyr, så det är nog rätt. Jag ser Västerberg så långt. Vi får se hur det går. Kim Roger. Ja, jag har hört det. Det var bara en snart rymdmaskin. Kan du säga? Ja, vi har räddningsskjuter på väg från Ballstad mot den nu. De tar lös. Ja då, det är väl det snarraste vi får till. Ja då, vi får se hur det går. Kim Roger, Kim Roger, Bode Radio. Vi har en saver i lufta, han ska være hos deg om cirka 20 minutter. Redningsskjøyta vil være der om cirka 30 minutter. Ja, jeg hørte hva jeg på det. Du må bare få det til å gi det de kan. Vi er jævlig kort om det, står om det. Vi kjører sidepropeller og prøver å holde unna, men jeg vet ikke om det går. Nei, jeg forstår da. Dere får bare få på dere redningsutstyr, og så, som sagt, vi har en saver i lufta nede om cirka 20 minutter. Mayday relay, mayday relay, mayday relay. All stations, this is Bode Radio, Bode Radio. Mayday, Kim Roger, in position 6, 7 degrees, 50, decimal 8, 5 minutes north. 012 degrees, 55, decimal 48 minutes east. Ships in area, please go to assistance. Kim Roger, Kim Roger, det här är räddningshelikopter Bode kanal 16, kan det? Ja, vi har det helikopter, vi har det. Ja, vi passerer akkurat helligvær, du er hos deg om 13 minutter, igjen 3 minutter. Ja, det er greit, ja. Vi får se om vi hyller oss så lenge. Vi får ikke tak for hjernen heller, så vi er snart i brotten. Ja, om jeg gjør hva du kan. Ja, vi gir full fart utover vi, så vi kommer så fort vi bare klarer. Har du noen formening om det er mulig å heise dere direkte ut fra båten? Nei, da vi er snart på Bergen, så jeg tror ikke det går i det hele tatt. Vi må nok gå i flåten. Saver 2-0, Saver 2-0, Bode Radio. Saver 2-0, Saver Bode Radio. Ja, jeg vet ikke om dere har noe visuell kontakt der ute ennå, men for oss på kartet så ser det ut som han faktisk har gått på grunn, jo. Ja, jeg får det ikke visuell kontakt. Vi vil være der om cirka 8 minutter. Ja, dere får bare gi oss beskjed når dere får observert hva som foregår. Ja, vi er forberedt på heiser igjen fra båt, flåte eller fra sjøen, så vi er nå klare for det som skulle møte oss. Men vi har forløpig ikke visst hele kontakt. Nei, norske Veritas er på vei, så de er vel sikkert der om en 20 minutter, antar jeg. Ja, det er på tøtt. Ja, både Radio Vies sammen med havaristen og sette i gang heiseoperasjoner. Vi ser folk på båten, og de er gått på land. Ja, det er mot at ligger båten og slår mot land, eller er han gått opp på land? Han ligger og slår mot land. Slutt fra Saver for nede, vi kommer tilbake. Både Radio Saver 2-0, vi har to mann ombord som har vært i sjøen, og så har vi tre mann som klammer seg fast til en båt som har slagsiden på 90 grader. Så redningsskjøtet bør fortsette mot området, og vi kommer tilbake når vi har gått videre i operasjonen. Slutt fra Severtone. Norske Veritas, Bode Radio. Bode Radio, Norske Veritas, 17. Ja, jeg går ut fra at dere har hørt hva som skjer, så dere er oppdatert. Ja da, vi er oppdatert, så vi fortsetter mot posisjonen her. Vi har jo ikke så veldig langt igjen, vi har 3 mil igjen. Fra
Sauer 2-0, kanal 6, båten mot et skjær, og hoppes under vann, ligger 90 grader slagside, og men som sagt, alle fem ombord, det har vært en fjul i vannet, så legen holdt på å stelle de pasientene. Saver, det var motsatt du hører ikke helt av, nå skal vi se. Ja, Saver 2-0, det er Bodø Radio. Er det så at du har alle fem ombord og at du flyr dit til Bodø? Vi har kurs mot Bodø, og estimert landing 5 over 12. Og vi mistenker at noen av de har muligens fått ut et hjul, og så er det mindre skruppsår og kuttskader. Utover det, så alle virker å være grei form. Mayday. Hello all stations, this is Bodø Radio. Today at 11:51 local time. Kim Roger, Silence Finis.